om diktet som Jørgen Moe laget om, som skildret dette dramaet. Så da tenkte jeg at vi skal prøve å ta diktet til Jørgen Moe, og så... Et spørsmål. Var Jørgen Moe sønn av presten på Robertholm, eller var det hans kollega som var der? Jørgen Moe var prest. Ja, og sønn av presten på Nordrhov, og han, Jørgen Moe, og Moe. Det er riktig. Hva er riktig? Sønn av presten på Nordrhov, ja. Var? Ja. Ja. Jørgen Moe? Ja. Ok, unnskyld. Og da beklager vi fortsatt på start. Da fikk jo han Jørgen Moe ideen å lage dette et dramatiske diktet. Så kan du prøve å leve deg litt inn i stemningen og spille mann som gikk ned i kjelleren. Er vi klare? Ja, vi er klare. Ok. I hine hårde dager ved øl, blitt og svir, Hallingdølens knivsblad satt løst i hans slir, da kvinnene til Lille var likskjorten med, hvor i de kunne legge sin husbond ned. Stod der et blodig bryllup i Hemsedal et sted, hvor lek og dans var tystnet og karlene sto krets. Til midt på gulvet til det den manntagne ring sto to med dragne knive og et belte spent omkring. Som utskårende støtter i hvilende ro stod en fire karle i kretsen om de to. De løfter tyrelysen mot det sorte bjelketak, hvor røkens bilder samles til et rungende lag. Forgjeves tvende kvinner med hyl trenger frem for å bryte det faste gjerdet der er stillet foran dem. De kastes bredt tilbake av de muskelsterke menn, mens spillemannen rolig går til kjelleren. Tappen hen. Nå skal han ned og tappe. Til den seirende mann kan saktens vel behøve å kysse bollens rand. I beste spenning nappes det kun med blodet tap. Så må vel åren fylles fra tønnetutens gap. Men da han sto der i kjelleren, han så i et blålig skinn en sitte der på tønnen og stemme felen sin, og mannen holdt den omvendt tett inn til brystet klemt og ga seg til å stryke så snart han hadde stemt. Det var et spill som duet, det klang som vredmannsord, som hugg av stålsatt biler som nedeslag i bord. Det jublet og det hulket i den skumle kjellerhall, da slottens toner endte med rungende mannefall. Taus spillemannen lyttet til de mektige løp. Det var som spillet svirret ned av ryggen han krøp. Så spurte han den annen, hvor lærte du den slott? Han svaret, det er det samme, men minn deg den blott. Da spillemannen ned seg lutet etter tappet tok. Da ser han hestehoven som takt mot tønnen slo. Han glemte rent og takka sprang i stuen opp. Der løftet de fra gulvet den fallende mannekropp. Fanitullen kalles en nu den ville slott, og dølende den spiller, og spiller den godt, men lyder de grumme toner ved øldrik og svir, da løsner atter kniven i Hallingdølens svir. Thank you.
Ja.